Herregud. Spikermattemann. Arrest my case. Arrest my case. Han var jo nominert i kategorien beste latter, og det er ikke lenge til vi skal få vite hvorfor. Hør nå. Jo, det går nesten over i ekstase. Ja, det er sånn at hvis plutselig kameramannen hadde gått der, og lysmannen og alt teknisk hadde forsvunnet ut døren, og bare jeg hadde blitt sittende igjen ved sofaen og den mannen der, Du har blitt redd. livredd. Ja, knuser stein på alle mulige måter. På alle mulige måter. Med Knuses- kroken og håndkant, albu. Ja, Men han var utrolig hyggelig da. Han var veldig sånn der positiv og glad og var med på alt. Og kjempehyggelig. veldig grei og trivelig fyr. Men du, han hadde masse våpen hjemme. Det Ja. er jo kanskje en grunn til at du har blitt redd. Men så lenge han har de ikke i hendene, så går det jo greit. Ja, men du, Ja, du skulle si noe om vignetten i sted. jo, vignetten, det er jo bare sånn. Alle har vel fått med seg at det er Oddvar Torsheim som synger på de. Ja, sant? Og han er jo også med i bildet der. Og den dagen vi hadde Oddvar Torsheim over for å spille inn vignetten, vi bestemte oss jo bare for at han må vi bruke. Og når vi hadde han over, så er det jo sånn en green screen. Da filmer man på sånn grønn bakgrunn, og så kan man legge på grafikk og sånn etterpå. Hvis du hadde Matrix, så kan du gå inn der og så se på Making of, så ser du hva en green screen er. Matrix. Men uansett da, Vi så bruker teknologi for The Matrix. Oddvar Torsheim satt bare foran den grønne screenen i en hel dag, og fikk bare en liten puls inn i øret med en rytme, sånn at vi kunne bruke det. Og så satt han, og så sa vi bare, kom igjen, syng et eller annet, finn på et. Se. Ja, prøv det der selv, så skjønner du at det er jo helt sykt. Vi prøvde å finne noen sånne triks som gjorde at du kunne gjøre det lettere. Ja, du skal kunne bake en telefonkatalog i ovn. Da er den visst lettere å rive over. Ja. Men til og med ikke det gikk. Ja. Nei, men så satt jo Oddvar Torsheim der en hel dag og bare lirte av seg gullkorn på gullkorn. Og det er så utrolig vittig å høre på han når han først begynner. Du kan ikke bare si det uten å komme med noe eksempel. Nei, men han Det har er ikke jo... morsomt for lytter. Jo, for han hadde en notatbok da, Ja. som vi begynte å bla litt i. Ja. Og der hadde han jo skrevet ned ting. Og da går altså, se for deg Oddvar Torsheim går langs gaten, tar opp notatblokken, så skriver han rett og slett ned. Lakris-Lars er litt luguber. Skjeller øl i store tuber. Og det var liksom en ting han hadde skrevet. Og sånne ting går han å skrive ned da. Ja, det viktige er at han går og pusler med, sant? Se fyren. Du vil ikke møte han her i en bakgård. Altså, se så tynne vi er i forhold. Herregud. Jeg kjente at jeg gruet meg til det der. Han er ikke verst han bak det heller da. Neida. Han er snop. Men Hvis jeg nå først. ikke det at. Ikke det at. Men så hvis har du det nå nok. først. Og Også. Se det i det øynene. meste. Oi, Bare ta den. skal jeg ta han? Ja, ja. Jeg kan ikke ta telefonen på kommentarspor. Jo, ta det da. Hei. Du, jeg holder på å lese en kommentarspor på Norges herligste DVD-en. Hvem er det? Det er en som heter Frode Hansen. Må hilse Frode Jeg Hansen skal da. hilse. Går det bra med deg? Spør om han så på serien. Er du gal? Du, jeg skulle spørre for min bror om du så på serien. Nå må du bruke god tid. Hva? Men jeg tør ikke være i nærheten av det når du begynner å skrike sånn som det der. Du, ok. Ja, det blir kjempebra. Men er det noe spesielt du husker? Som spesielt bra? Du så den første og den siste episoden? Ja. Første og siste episode. Ja, ok. Frode Hansen der altså. Nei, men du, Nå kan du legge på. jeg ringer deg etterpå, jeg. Ok, hei. Han er kjempefyr, han da. Se øynene. Se på det fjeset der. Du hadde jo ikke blitt overrasket hvis bare plutselig har satt poff, og så hadde bare hjernemassen bare sprutet ut av hodet på han. Ja, men det kunne godt ha vært andre ting enn hjernemasse også. Altså, hvis det hadde kommet noe sånn her grønn selvlysende... Se her, kornmorkjekset. Det er veldig vittig. Kan du prøve å ligge på Nå. spikermatten? Hovmod står Kan for faen. jeg prøve? Det skulle jeg aldri ha sagt. Nei. Må jeg bare deg? Nei, fordi at det man forestiller seg er jo at det ikke er så vondt. Jeg elsker det når du er så cocky. Men det er litt, det var litt konstruert av det, følte Det jeg. er det hårpartiet ditt der. Ja, Det er noe litt sånn jødisk over det. ja, det kan hende. Eller- Se nå, se. Det er jo ikke noe... Du skriker jo ikke nordmann.
Jeg? Med den kroppen her. Det er litt sånn I like to. Ja, men en fin rygg, da. Ja. Se på det der. Men hva er det du prøver å si her Nei, nå? jeg bare synes du ser utenlandsk ut. Se på det, da. Jeg ser jo det der hver dag i speilet. Ja, for oss andre så er det jo astonishing. Ja. Altså, at jeg ser utenlandsk ut. Ja. Du syns det er helt sykt? Ja, til og med på kassen, liksom. så har du en litt sånn slavisk. Jeg vet ikke om jeg skal si takk, eller Klart du skal si takk. Nå begynte mora, vet du. Ja. Og bare disse steinene her. De steinene de legger man oppå hverandre med en sånn mutter imellom. Ja. Eller noen bruker jo trepinn òg. Ja. Og det ser ganske sånn porøst ut, men det er liksom Det Ja, det er god betong. Det er betong. Ja. Eller sånn. Og her angrer jeg litt på at ikke jeg fikk prøve, for jeg har jo iron fist. Ja. Oi. Og Hva er det der han sier nå? Hysj. Hør. Ja, det er greit. Nå. Ja, poster du. Ja, hva sier du? Så skylder jeg noe uansett. Hæ? mest uskyldige jeg nå har sett det. Det har jeg aldri skjønt hva han sier der. Men det var morsomt der, for han spente rett og slett en sånn halv stein rett i Penis. stein på kameramann. Det er gøy. Okay. Gøy for oss. Sånne ting som gjør dagene verdt å Nå leve. legger jeg merke til dagslyset her i akkurat denne scenen her. Mm. Og følger med litt utover, så får du et inntrykk over. For nå har vi allerede vært med han ganske lenge. Mm. Det faktisk ser litt dumme ut på deg. Come on. Bring it on. Der skulle, dette er- der skulle du ikke bare sagt 'bring it on'. Der skulle du løpt bort og knust ned. På Grenland. Ja, men du føler hele tiden på altså når du er med sånne folk, så føler du hele tiden på den balansen mellom at 'Å, nå har vi det gøy, nå spøker vi'. Men så vet du at de er jo sikkert ganske sånn Til å knekke armen. de går sikkert og balanserer på en knivsegg. Se nå gutten. Nå skal Litt sånn, jeg bare vise litt av det potensialet som ligger i meg. Mm. Yes. Åh, hvor patetisk det så ut. Jeg er så stolt av det. Endelig fått Fallhøyden ifra det der. Til det. Men du, Nå har det blitt litt skumring. Og vi holder på fremdeles. er det jeg som skal ta en gang til? Det er sikkert Eller er det han andre som da. skal ta? Fordi at Han begynner med hodet, han. Nei, han begynner med hodet. Men det skal jo, sant skal jo sies at jeg klarte jo 2 til slutt. Og gjorde det, ja? Ja, jeg gjorde det. Altså, jeg klarte å mose gjennom begge 2. Ja, men de som klippet har jo også alltid hatt lyst til å fremstille deg så dårlig som mulig. Ja. For the benefit. Og det er underholdning. bare for Det da. Steinidiot. Han har jo fått beskjed om legen sin. Ikke gjør noe med hodet. Og sikkert i den forstand at ikke gjør noe med hodet. Ikke bruk hjernekapasitet på noen ting. Bare ligg hjemme og hvil. Så går han ut og knuser 5 steiner med hodet. Det er vel kanskje ikke 5 steiner med pannen. ja, godt oppsummert Se der. her, nå er det jo blitt, Ikke rart jeg jobber i TV. kjempesent. Se her. De bare holdt på. De bare ville aldri gå hjem. Det er helt fantastisk. Den mannen her, det var spennende. Han bor i Skien. Oppsøk han. Jeg håper jeg blir like sterk som han. Men come in peace.